Miljøpartiet De Grønne er et parti som legger bærekraft og kamp mot klimaendringer til grunn for all politikken vår. Så nasjonalt så betyr det at vi må gjøre noe med oljeutvinninga i Norge. Vi må redusere den, og vi må redusere det materielle forbruket vårt. Så det er våre to liksom, hovedsaker. I Oslo så betyr det at vi har lyst til å redusere særlig privatbilisme, unødvendig bilkjøring i byen. Så det vil vi gjøre ved å blant annet skrote E18, som er tenkt å bygges inn til byen, og legge til rette for mer buss og særlig sykkel. Og vi er det beste sykkelpartiet ifølge både forskere og syklister, så det er gøy å vite. I tillegg så ønsker vi å lage sterke, grønne lokalsamfunn, hvor folk kan ha kort vei både til kulturopplevelser og til steder hvor de kan bytte og låne ting i stedet for å kjøpe, og ha liksom ikke-kommersielle aktiviteter. Og vi ønsker oss nærhet til skole og til barnehage og til andre tjenester, sånn at folk ikke trenger å reise så langt. Og så er vi veldig glad i naturen og har lyst til å bevare markagrensa og ta vare på flere av de grønne lungene i byen.